Velkommen. For mange så er dette et litt sånn ullent begrep. Hva er egentlig sosialt entreprenørskap? Sosialt entreprenørskap, i hvert fall slik vi definerer det, er en person eller en liten organisasjon som introduserer en ny løsning på et sosialt problem. Det er det første elementet. Det andre elementet er at de bruker forretningsmessige metoder for å skape en bærekraftig organisasjon. Det tredje er at de ønsker å spre denne løsningen så raskt som mulig, så mest effektivt som mulig. Og da bruker de på en måte overskuddet, i den grad det er overskudd, eller i hvert fall den verdiskapningen, til å investere i økt virksomhet. Så dette er en kombinasjon av bunnlinjer, en sosial bunnlinje og en økonomisk, og de forsterker hverandre. Dere har jo investert mye i sosialt entreprenørskap. Hvor viktig mener du det er for Norge å satse på dette? Det som noen var inne på her tidligere i dag var at det er jo litt sånn overraskende at kanskje en velferdsstat trenger sosialt entreprenørskap, men det er slik at alle trenger innovasjon, og en velferdsstat er ikke nødvendigvis de som prøver ut nye muligheter raskest. Så de trenger noen som påvirker dem, akkurat som en stor bedrift som Statoil eller Telenor trenger nye løsninger, og de kjøper det fra andre. Så trenger en velferdsstat, eller et velferdssamfunn, trenger nye ideer. Og de trenger å ta dem i bruk ganske raskt, de trenger å få testet dem ut. Og det vi forsøker å gjøre her, da, det er å bringe disse sosiale entreprenørene opp på et nivå, så de faktisk er, de står frem som troverdige leverandører til en kommune, en stat. Men det er også et fokus på, vi kan ikke overlate å si at alt skal gjøres av staten. Her er det mange private personer og bedrifter som også kan kjøpe tjenester fra sosiale entreprenører. Mange gjør det jo hver dag, at de kjøper et gatemagasin for eksempel. Og det er også med å bidra. Så her er det ikke liksom én aktør som kan si at ja, dette er ditt ansvar som en del av velferdsstaten. Det er egentlig alle. Hva er de største utfordringene til å løfte sosiale entreprenører opp på det nivået du mener det skal være? Ja, den første utfordringen er jo at sosiale entreprenører har de samme utfordringene som alle entreprenører. Altså, det er rett og slett vanskelig å introdusere noe som er, skal si, som går rundt. Da. De fleste har vært, mange ting har vært prøvd før. Så akkurat som andre entreprenører så er det en del av de som rett og slett ikke lykkes, og de har kanskje ikke en god nok idé. De har også internt sett utfordringer med å finne de riktige lederne, knytte til seg partnere, og ja, alt som skjer i en vanlig bedrift som forsøker å bli stor. Og så har de i tillegg dette her at de ofte da har det offentlige som kunde. Og du blir ikke akkurat betalt da, som offentlig ansatt for å ta risiko. Ikke sant? Så det å prøve ut noe nytt, som ikke er fullt ut dokumentert. Det er klart at det kreves at det lokale NAV-kontor, eller hva det måtte være, har skapt seg en kultur for å ta risiko for å gjøre noe bedre. Og der har vi langt igjen. Med bakgrunn i dine egne erfaringer, hva vil du si til potensielle investorer i sånne prosjekter? Der kunne jeg sagt veldig mye. Og man kan begynne i den idealistiske enden, eller man kan begynne i den forretningsmessige. Hvis man begynner i den forretningsmessige, så ser vi at dette gjør Ferd og våre selskaper til en bedre bedrift. Altså, vi ser at vi tiltrekker oss ansatte med et verdisett som matcher Ferds. Vi ser at det tiltrekker oss partnere. Det er til og med noen som har lyst til å selge sin bedrift, som kommer til oss og sier at jeg har hørt på Johan, jeg vil selge bedriften min til Ferd, fordi det dere står for. Der har du det rent forretningsmessige. Du går den andre, den ideelle enden, så kan du si at her kan bedrifter gjøre større forskjell enn å skrive en sjekk. De kan gi mye penger, og det er bra man kan gi til store, veldedige organisasjoner. Men hva man i tillegg til å gi penger, også gir noe av sin tid, sin kompetanse, og da vil man få mye større effekt og mye større glede egentlig av å gi et sånt bidrag. For det de sosiale entreprenørene trenger, det er helt sånn basic greier som forretningsutvikling, strategihjelp, råd når det gjelder rekruttering, hvilke krav skal man stille til kunder, hvordan skriver man en kontrakt osv. Så
Så dette bør jo bedrifter kunne, helst, og sånn sett så kan de bidra med det de er gode på. Så her er det er ganske enkel vinn-vinn her, og det er veldig lite sånn månelandingsgreier over dette her. Effekten er månelanding, den er ståpels, men innsatsen, den er relativt basic faktisk. Bak deg så har du samlet mange folk som driver med sosialt entreprenørskap. Hva er målet med konferansen i dag? Mitt mål er ganske enkelt at noen går herfra og gjør noe annet i løpet av de neste 364 dagene enn de ellers ville gjort. Og kommer tilbake her og forteller oss hva de har gjort, og gjerne i løpet av året også. Og hvis det bare er én, så er det bra. Hvis det er 10, så er det bedre. Og er det 100, så er det enda bedre. Så poenget er at du liksom... Du kickstarter noe her, og det er litt sånn, det er kanskje det motsatte av en av olympiske leker. Det er liksom ikke, det er ikke her prestasjonene skjer, de skjer mellom nå og neste gang vi møtes om et år. Her skjer presentasjonene, her skjer liksom, her er menyen, her er buffeten, og så gjelder det å få mest mulig ut av det i løpet av de neste 12 månedene.